Gutta i ungdomsskolen sliter mest, både med skoleresultater og med frafall. Er løsningen å droppe diktanalyse og fremmedspråk? Eller bør gutta heller motiveres til å gjøre mer matte og norsk? Ja, den norske skolen sliter. PISA-undersøkelsen viser markant nedgang i nivået på matte, lesing og naturfag. Andelen 15-åringer som ikke klarer å fullføre grunnskolen har økt dramatisk. Og de som sliter aller mest med leselyst, med matteoppgaver og med i det hele tatt å være på skolen, det er altså gutta. Mimir Kristiansson, du er stortingsrepresentant for Rødt, og du er ganske breial på Facebook og mener løsningen for gutta-problemene i skolen det er no-brainer, så vær så god, kom oppskriften. Ja, jeg tror det er veldig enkelt, egentlig. Jeg tror at vi har hatt alt for mye teori i skolen, vi har hatt alt for sterkt akademisk fokus i skolen. Det begynner allerede i barnehagen. Det er lite rom for lek, lite rom for fritid. Det er veldig få praktiske fag på barneskolen og ungdomsskolen, og de som er praktiske, de får heller ikke lov til å være fullt ut praktiske i de fagene. Så vi har en skole i dag der Erling Braut Haaland sikkert ville fått 5 i gym, mens Martin Ødegaard ville fått 6, fordi Martin Ødegaard sikkert er bedre til å levere mappeoppgaver enn Erling Braut Haaland. Og det er den type akademisk og teoretisk skole som gjør at de som da skal bruke stort sett liv og yrke og gjøre en viktig samfunnskritisk innsats innenfor praktiske yrker, særlig gutter, går på nederlag på nederlag på nederlag. Og da må man gjøre et eller annet med dette. Og den forklaringen, virkelighetsoppfatningen, føler jeg at jeg har hørt veldig mange ganger før. Så bare kom med løsningen. Ja, alle delene er virkelighetsoppfatningen, og ingen gjør noe med det. Fordi at det du er nødt til å gjøre, er at du er nødt til å ta bort noe teori i skolen. Du kan ikke bare legge på timetall på timetall på timetall på timetall. Det hjelper ikke det. Så noe må vike her. Og det er ikke det at jeg har noe imot hverken diktanalyse, fremmedspråk, matematikk eller hva det skulle være. Men skal det bli flere praktiske fag i skolen, mer praktisk læring, skal de ha tid til å lære seg metallsløyd eller mekking, ja, da er det færre timer av noe annet. Og det må vi før eller siden bare innse at er veien å gå. Men altså, det er en annen undersøkelse også. Pearls eller Pills, eller hvordan du sier det, uansett viser den at lesegleden er lavest i Norge av, hva var det, 65 land. En av 4 ungdomsskoleelever har faktisk kritisk lavt nivå på lesing, og da skal du ta bort norsktimer. Ja, altså poenget mitt er at hvis det blir mindre og mindre leselyst, og det blir det jo, det ser vi jo på tallene, samtidig som vi har hatt mer og mer teori, da er jo spørsmålet, skal du slukke den brannen med bensin da? Du skal bare gønne på med enda mer teori, hvis vi får presset det gjennom enda mer prøver, tester, lesing og lasing, ja, da vil plutselig de gutta bli veldig flinke til å lese. Det tviler jeg egentlig på da. Så jeg tror mer praksis også vil lede til mer leselyst på skolen, rett og slett. Mathilde Tybring-Gjedde, du er stortingsrepresentant for Høyre. Dere har planer også om en mer praktisk og variert ungdomsskole. Det er det alle politikere snakker om for tida. Har Rødt noen gode poenger her? Ja, altså jeg er enig med Mimri at skolen er ikke godt nok tilpasset de elevene som faller litt utenfor A4-boksen, altså de som lærer på ulike måter, og da kanskje særlig gutta. Men så er jeg nok redd for at Mimis oppskrift, som blir langt færre timer i norsk og matte og basisfag, vil føre til økt frafall. Og det er det på en måte to grunner til. Det ene er at Mimi glemmer at blant de gutta som sliter med lesing i 8. klasse, så er det 60% som ikke fullfører videregående. Altså de får ikke et fagbrev. Og det er fordi at grunnleggende ferdigheter, det er ikke akademiske ferdigheter for de som skal ta en mastergrad. Altså det er grunnleggende ferdigheter man trenger for å fullføre videregående, delta i samfunnet, delta i arbeidslivet. Og så er det kanskje det viktigste poenget mitt, det er at jeg mener det er et problem i norsk skole, at vi ofte møter de som faller utenfor A4-boksen, og så kanskje særlig skoletrette gutter, med ganske lave forventninger til hva de kan få til. Og da faller de ofte bak tidlig på barneskolen, og de mister troen på seg selv som elev, mister mestringsfølelsen. Og da spørsmålet er, skal vi møte disse gutta med å si, du trenger ikke å gjøre matte og norsk, du kan gjøre alt annet, du skal ha lavere forventninger, lavere krav, eller skal vi møte med dem med variert praktisk undervisning i norsk og matte, altså annen type undervisning, som gjør at de restarter lærelysten. Svar på det, Mimir Kristiansson.
Ja, altså, her er det åpenbart at det er umulig for Høyre å forestille seg at man kan stille andre typer krav enn akademiske krav. Jeg vil veldig gjerne stille strenge krav til disse gutta. Jeg vil gjerne at de skal konkurrere og bli de beste utgavene av seg selv. Men om noe annet enn matte, da? Ja, du kan jo stille krav. Du skal jo ha karakterer, antagelig da, i det faget som heter metallsløyd, eller det faget som heter mekanikk, eller de praktiske fagene også. Du skal jo stille krav der også. Du stiller jo krav fysisk i gym også. Det er jo krav det også, at du skal løpe så og så fort eller være så og så god i fotball. Men jeg legger merke til at Rødt for eksempel har i programmet sitt at dere vil styrke nynorsk i skolen. Det kan kanskje bli vanskelig hvis du skal droppe norsktimer. Ja, nynorsken tar ikke så mye tid det, altså. Men det er klart at jeg sitter jo her bare av en enkel innsikt, og jeg vet ikke om jeg sitter mest som Rødt politiker eller bare mest som mann. I am a man, for å si det sånn. Og den innsikten er at hvis du skal la gutter få lov til å drive mer med praksis, så må det også bli mindre teori. Og jeg har ikke noen kjempegod løsning på akkurat det, men jeg må jo bare spille ballen tilbake til Mathilde Trumedorg. Tenker du at du kan bare gønne på med mer og mer teori, og så skal du likevel oppnå noe helt annet enn det man har gjort frem til nå? Nei, altså jeg mener man trenger mer praktisk variert undervisning i fagene, og jeg mener også at det er verktøy som læreren i større grad må få. En av grunnene til at vi ønsker en ekstra time naturfag, for eksempel, er jo fordi man skal ha mer mulighet til å utforske, være ute i naturen, gjøre alternative læringsformer. Og så er mitt poeng da, bare det at grunnleggende ferdigheter er ikke på en måte akademiske ferdigheter. Det er ganske avgjørende for å få fagbrev, for eksempel, for å bli en dyktig fagarbeider. Så at det å velge det bort på barneskolen har jeg ikke troen på. Jeg tror vi må møte disse elevene med en annen type undervisning, og vi kan ikke gi dem opp bare fordi vi ikke har lykkes. Ta en liten pause der, fordi at vi skal snakke litt om et prosjekt som faktisk driver med å helle bensin da, på gutter som sliter med både regning og skriving. Gutters Campus heter et prosjekt som er målrettet mot denne gruppen som sliter på ungdomsskolen. Og i NRK-programmet Gutter på randen så følger vi noen av dem som fikk drive med intensiv matte- og skrivetrening gjennom en slags bootcamp. Hvis jeg hadde spurt deg den dagen du kom hit første gangen og gikk ut av bussen, tror du at du kommer til noen gang å fikse matte? Nei. Nei. På skolen? Ja. Godt spørsmål. Altså, jeg har aldri vært noe spesielt flink i matte. Eller sikkert sagt, kanskje. Jeg har liksom fått egne bøker og sånt til det som er mye enklere. Nå har du vært noen dager på camp, og så spør jeg deg igjen, tror du kommer til å fikse matte? Absolutt. Ja, etter to uker så er det mange som har langt høyere selvtillit, og de har lært veldig mye matte faktisk. Omar Mekki, du er daglig leder for prosjektet Gutters Campus. Hva er det ungdomsskolen gjør feil som gjør at gutter som faller utenfor kommer til dere på to ukers sommerkamp for å lære det? Skolen gjør så godt de kan. Det å være lærer i en klasse med 25 elever og fokus på matematikk eller norsk eller andre fag er en veldig krevende øvelse. Vi har på Gutters Campus har vi tre voksne på 16-17 gutter. Vi driver en intensiv opplæring i lesing, skriving og regning, fordi vi vet at uansett hva de skal bli her i verden, så må man ha disse basisferdighetene inne. Jeg vet ikke om vi hadde nådd frem til guttene hvis vi hadde kommet med diktanalyse eller jeg tok hjem med Ibsen i forhold til lesing, men når vi kommer med Snitch eller Tante Ulrikkes vei, så ser vi at det tennes en gnist hos guttene. Det angår de, og de klarer å motivere seg til å lese en halvtime for dagen. Noen leser til og med på kvelden. De leser sin første bok. Men vi må møte de der de er. Det samme gjelder i matematikk i regning, der mange kommer inn, de falt ut i 6.-7. klasse, og har aldri klart å koble seg på igjen, og da sitter de time etter time og ikke forstår. Man kan forstå at mange blir urolige av den grunn. Og så ser vi at når vi klarer å hente de der de er, og lage små mål der de tar steg for steg, og opplever mestring og ser sin egen fremgang, så har det enormt mye å si for deres motivasjon. Og jeg tror at det skal komme en mer praktisk og variert ungdomsskole. Det har jeg veldig stor tro på. Samtidig så tror jeg at skal man fange opp disse ungdommene, både gutter og jenter egentlig, som henger etter, men enda flere gutter enn jenter, så må man gjøre ting på en annen måte. Og det å ha intensiv lese og skrive og regne opplæring, der vi møter ungdommen der de er, det kan gi en veldig motivasjon.
Det er en ting, jeg skjønner, intensiv opplæring snakker du om, men dere skiller også gutter og jenter, er det viktig? Vi har valgt å begynne med guttene, ha gutters campus, fordi at vi ser at guttene er de som faller mest ifra, de som skårer dårligst på mange negative statistikker, og vi har opplevd at det er bare gutter sammen på camp, gir en egen atmosfære, de slipper å, de kan være seg selv, de kan slippe seg løs, de kan vise sine sårbarheter, og vi tror at vi kommer ekstra langt på grunn av det. Vi har også startet en mixcamp med gutter og jenter med samme type program, så det går an å overføre det også til andre, men vi har valgt å fokusere på guttene, siden vi ser at det er guttene som kanskje har det aller strammeste, eller har det aller tøffest. Hva med nivåindeling? Det er også mange som mener at det er løsningen i ungdomsskolen, og at de får heller møte andre på samme nivå som seg selv. Organisatorisk nivådeling har vist har dårlige resultat i mange sammenhenger. Noe av det som vi tror er bra med intensive læringsløp og så videre, er at guttene velger å være med. Det er valgfritt, ingen tvinger de til å være med. Kanskje noen foreldre pushet litt ekstra eller lærere, men de er der og de må ikke være der. Så den frivilligheten har mye å si, og så opplever de nok at de treffer andre som har litt samme utfordringer som de selv, men de har alle valgt å være der selv, og det gir en ekstra motivasjon og en ekstra innsats til å gjøre det bedre. Takk skal du ha, Mikki. Du har både skrevet bok og der er altså dette TV-programmet som heter Gutter på randen, som kan finnes i NRK TV-appen. Men Mimir Kristiansen, du hører her, mer intensiv skrive- og regnetrening er kanskje det gutter trenger da? Ja, dette prosjektet har jeg stor tro på, men det er jo som man beskriver da. Du er 3 voksne på 16 stykker. Hadde du hatt den ressurssituasjonen i skolen, så hadde vi nok fått det veldig, veldig, veldig mye mer i norsk skole. Og det er jo det som er frykten min når man skal legge til en time i natur, for eksempel, så kan man gjerne ha en drøm om at det skal bli mer praktisk. Men det billigste, greieste og enkleste for en skole er å ha 25 stykker sittende i et klasserom hørende på en lærer. All praksis, all utprøving, alt det der, det krever utstyr, det krever flere voksne, det krever mer ressurser, sånn at det er jo også i aller høyeste grad et ressursspørsmål. Men de praktiske fagene som du skal ha, det krever vel også mye ressurser? Ja, akkurat det. Så da må man jo bla opp de pengene da. Og det er jo det jeg på en måte, mitt hovedbudskap her, det er ikke sikkert at jeg skal være så breial som jeg var på Facebook og si at jeg svarer på alt dette her, men mitt hovedbudskap er at vi må prioritere dette. Alle politikere har vært enige i 10 år om at vi skal ha en mer praktisk skole. Skolen er bare blitt mer teoretisk den. Sånn at vi må prioritere det, og da må det gå på bekostning av noe annet, økonomisk og sannsynligvis også timemessig i skolen, hvis vi skal ha mer rom for praksis. Ok, det nærmeste makten vi kommer i dette studio, det er deg, Mathilde Tybring-Gjedde. Dere hadde i hvert fall makten i 8 år. Hvorfor ble det ikke en mer praktisk og variert ungdomsskole? Hvorfor sitter guttene og skriver på lange utredninger i gym, fordi teoretiske kunnskaper teller der også? Altså, vi innførte jo helt nye læreplaner, som nettopp skal lykkes med at man kan jobbe mer variert, mer utforskende, og det skal være mindre liksom, strigla teoretisk hvordan lærerne skal gå frem, så det er mulig. Men spørsmålet er, har man ressurser? Ja. Men det andre er, kan man sikre at man i større grad, for eksempel, da, har sånn kortere perioder hvor man har mer nivåvalg, enheter bør være et valg, hvor man da kan jobbe mer intensivt med det man sliter med. For jeg tror ikke elever er liksom enten praktiske eller teoretikere. Jeg tror det er liksom gammeldags inndeling. Jeg tror man er god til ulike ting, og jeg tror man kan bli god til ulike ting, dersom man får en undervisning som er tilpasset der man er. Du vil ha en nivåindeling i for eksempel matematikk, du? Ja, i kortere deler av undervisningen enig at det ikke bør være permanent, men jeg tror at det handler om at elever lærer på ulike måter, og at man også bør ha rom for at man varierer med hvordan man organiserer undervisningen. Og så er jeg enig at klasse 8A fremdeles skal være klasse 8A, ikke sant? Det er viktig med for et inkluderende fellesskap i klasserommet, men at man i perioder jobber litt annerledes, jeg tror det også kan være bedre match for gutta, til at vi får undervisning på sitt nivå. Og guttas campus viser jo at hvis man har kartlegger, du har fokus på lesing, skriving og regning, men også liksom personlige karakterstyrker, viljestyrke, utholdenhet, så kan man faktisk få et skolelys, selv hos de som har gått mange år i skolen, uten at vi har klart å hjelpe dem. Kan Rødt også åpne for at flere ungdomsskoleelever får velge mer hva de ønsker selv? For det er jo ganske mange ungdommer som ønsker seg å nerde seg inn i matematikk også.
Ja, men kan være positivt at folk skal velge selv, når de jo valgfagene er jo blitt tatt bort av Høyre, da. Blant annet, sånn at vi er jo positive til mer ulike fag, da. Men dette Gutters Campus er jo et 2 ukers intensivt program, så det er veldig bra og viktig, og det er noe å støtte og bevilge mer penger til, men vi må jo finne ut hva vi skal gjøre med de 13 øvrige årene vi tvinger gutter til å gå på skole, og da må vi kanskje gjøre noen endringer der også, da, i den vanlige skolen. Det var jo uansett så langt vi kom i dette politiske kvartalet. Det kommer også en stortingsmelding etter hvert om praktisk og variert ungdomsskole, så følg med, følg med. Takk Mimre Kristiansen, Rødt, og takk Mathilde Tybring-Gjedde fra Høyre.